I denne boka så har menneskeheten dessverre ikke fått med seg at jorda skal sprenges til fordel for en motorvei. Men heldigvis for Arthur så blir han plukket opp av et romskip akkurat I tid til å unnslippe jordas ødeleggelse. Vi får bli med Arthur på en vanvittig reise inn I et univers som alt annet enn logisk. En absurd reise der han møter masse merkelige vesener og mye moro. Denne boka filmatisert, og for de som får skikkelig dilla, så kan jeg glede dere med at det 5 bøker til I serien.